helt til slutt pakker vi inn boksene og setter på etiketter. På godt stavangersk blir disse kalt for iddis. Mange antar at det finnes om lag 40 000 forskjellige brislinghermetikketiketter. Her på museet har vi faktisk samlet inn ca. 36 000 ulike etiketter. Etiketterne har tegninger som tematisk ordnet, for eksempel kvinner, skip, Tyskland under Første verdenskrig, dyr, fugler og mange andre tema. Har du lyst til å finne ut mer, kan du nå gå opp i andre etasje og se en stor iddis-utstilling.